Mitt navn er Amund Wold. Jeg er 26 år gammel og driver med padling. Min personlige engasjement og verdier, så setter jeg veldig stor pris på det å være i aktivitet og kunne bruke kroppen min. Jeg har alltid vært veldig aktiv som liten, så jeg begynte tidlig å holde på med mange forskjellige idretter. Det ekstra fokus jeg fikk på det å måtte kunne være aktiv og det å være fri uten naturen og holde på med mye forskjellig, det hvor mye jeg satte pris på det og det engasjementet jeg fikk for det, skjønte jeg nok først når jeg ble syk for nå 4 år siden. Da jeg fikk blodkreft, så skjønte jeg hvor kjørt egentlig den friheten og det å kunne være aktiv, da. Hvor lett man kunne bli fratatt det ved å være bundet til sykehussengen. Det fikk meg jo til å skjønne at den friheten man har med å kunne drive med idrett, det er ikke en selvfølge. Og så skjønte jeg veldig betydningen av det at man var i god form. At det gjorde en bedre rustet til å kunne tåle sykdomsperioder, da. Tåle det jeg måtte gjennom, har cellegiftbehandling og strålebehandling. Måten jeg involvert meg på i dette senere, siden jeg ble kreftfri og har kommet tilbake til toppidretten, så har det vært å rett og slett bare vise betydningen av det å være i god form,